Nå står vi her utenfor Os ungdomsskole. De holder på med noe veldig spennende. Og det skal vi inn og se på nå. Kom! Hva tenker du om dette prosjektet? Jeg synes dette prosjektet er kjempegøy. At det kommer en profesjonell keramiker og kan hjelpe oss i gang med å få keramikkseksjonen opp og gå. Og vi har jo fått ny type leire, og det er kommet nye typer glasurer. Og hun som er kommet her, Siri, hun er veldig profesjonell. Ja. Nå står jeg her med Siri, og Siri, kan du presentere deg selv? Ja, jeg heter Siri Håskjold, jeg er keramiker, og jeg har vært keramiker i 26 år. Og har verksted på verftet, og når jeg ikke er på verkstedet, så er jeg rundt på med barn. Ja. Vi arbeider med å lage keramikkfigurer. Hva syntes dere om Siri og om dette prosjektet? Vi synes at dette her blir kjempegøy, og at hun er en veldig flink lærer. Hvordan synes du elevene klarer seg? De klarer seg kjempebra. Overraskende bra. De sitter som noe lys og følger med. Å jobbe med leire, det er veldig mye mestring med. Og når du jobber med det, så er det veldig... Du ødelegger ikke noe. Du kan bruke det på nytt. Du klipper ikke stykker et stoff. Og så kan du lage ting hele tiden. Og det magiske når du setter den inn i en ovn og ikke vet helt hva det blir. Jeg synes at dette prosjektet her er veldig bra, fordi vi får lært å jobbe med keramikk, og det er veldig gøy. Akkurat nå så arbeider vi med leire, og da kan vi lage kopper eller skåler eller det vi vil. Vi har hørt at dere holder på med et prosjekt. Kan du forklare litt hva dette prosjektet går ut på? Det prosjektet det heter Firing Up, og det er et keramikkprosjekt. Profesjonelle keramikere reiser rundt i skoler i hele Norge. Så hjelper det kunst- og håndverkslærerne til å få i gang keramikkovnene. For det er veldig mange som har ovner som ikke vet hvordan de skal bruke, og hjelper dem med sånne enkle ting, sånn at de etterpå kan jobbe med keramikk. Nå har jeg nettopp begynt å lære meg å dreie med dreiebenk. Det har jeg ikke gjort før, men det synes jeg var veldig gøy. Nei, Siri er jo superkjønn da, så det er jo... Nei, det er veldig gøy. Det er et artig prosjekt. Vi har aldri gjort det før, så det er jo noe nytt. Ja, det er bra. Syntes dere det er mye jobb å holde på med dette prosjektet? Vi har jo liksom nettopp begynt, så vi vet ikke helt, men nå går det helt fint. Men det kan bli mer senere. Jeg synes ikke det er mye jobb, fordi det er sånn sykt enkelt. Så du kan bare gjøre hva du vil, liksom. På Os ungdomsskole, det er veldig snille elever. Det er veldig hyggelig å være her, ja.